alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elon Norvind, og i dag så tilbake med en ny episode med Hakkebakkeskogen. Men før vi starter å hoppe in game, så skal jeg si det at den 28. oktober fra klokka 10 til klokka 8 i Trondheim på solstiden, så skal jeg være sammen med NRK Newton. Det skal være en stor direktesending, du kan komme der og se på studioet. Det er glassvegg, så du kan se inn, du kan møte meg, det kommer et ferie ut i bra. Det kommer til å bli superkult, det kommer til å bli kahoot, så du kommer til å bli underholdt. Så hvis du ikke har noe den lørdagen der å gjøre, altså den lørdagen som kommer nå, så kom ned til solstiden i Trondheim og hils på meg, hils på andre utebra, vær med på kahoot og bare rett og slett kos deg. Fy flate, guttene har jobbet på, eller byggerne på Skylands har jobbet på, de har nå lansert Halloween-lobbyen, og fy flate. Dere skulle ha sett det ansiktet mitt når jeg logget inn på Skylands i dag. Vet du, det var helt sjokkerende altså. Det var fantastisk morsomt å logge inn i dag altså. Vet, nei, men nok snakk om det. Vi er in-game, vi er på Hakkebakkeskogen. Her er det ikke så veldig mye Halloween-feeling. Men det er den biten her, folkens, som jeg skal vite av visukker. Og jeg elsker, og jeg kunne ikke, jeg elsker virkelig den delen her. Jeg digger den, for den er ikke for stor. Den er ikke for liten, den sånn passer for meg. Og den ser utrolig fint ut. Jeg elsker akkurat med det her også. Men når jeg kommer opp hit nå, så er den litt for svær her. Så det jeg skal ta og gjøre i episoden her, det er ikke å forminske det her. Men jeg skal ta og fortsette inni hobbytullet mitt. For her er jo planen å ha et stort tisserom i. Og så tar jeg litt, tar han og lager en spiraltrapp ned. Og så til et svært tisserom. Det tror jeg kan bli kjempekult. Men her har jeg begynt på noe av et døm. Her har jeg begynt på en liten utgraving av noe som skal da bli en supersmelter. Og der kjenner det å bli superfett altså. Der kjenner det å bli superkult. Så jeg skal ta og fortsette på her. Jeg skal ta og grave ut det jeg da må grave ut. Så da er jeg tatt tilbake så fort jeg da har gravd ut alt det her. Dette er da på en bredde på 4 og på en lengde på 13 blocks. Alright, da har jeg gravd ut det store rommet, og det ser sånn her ut til slutt. Jeg skal bare ta og lyse det opp så det ikke spawner noen monster her, for det er helt ikke ønskelig i det hele tatt. Vi skal ta og hente litt ressurser som vi trenger. Vi skal ta og lage litt mer ting som vi trenger, rettere sagt egentlig. Men det som er populært da, det er at når jeg joiner serveren, og så er det supermange spillere ute på porten. Noen lost, og det er ikke så mange spillere på, siden det er skoletid. Og dere er så forferdelig gammel at jeg vet ikke hva jeg skal ta og gjøre. Jeg har så mye ting, og har sett så stor pris på det, at dere gir meg så mye. Og, nei, jeg vet ikke hvordan jeg skal takke dere, men tusen takk, folkens. Tusen takk. Det er strenge, oak wood. Jeg trenger wood, selvfølgelig. Jeg trenger masse chests. Jeg tenker vi skal ta og bruke stone bricks. Der har vi en second redstone, nydelig. Og så har vi noe mer redstone her. Nå, redstone block. Ok, det trenger vi å teste. Jeg trenger det. Å, kul, ja da. Å, masse diamanter. Å, fy flate. Jeg har diamanter. Hey, hallo. Jeg har diamanter, kompis. 6 diamanter her. Hvor mange har jeg til sammen da? Jeg har fått 19 diamanter fra dere. Å, steike, det er sjukt. Det er sjukt det. Har vi noe mer iron inn her da? Har vi iron? Der er vi hoppers i alle fall. Ok, noen som har gitt meg hoppers, det hadde jeg ikke trodd. Men, iron ingot. Iron ingot. Iron ingot. Der har vi det. Gammel på iron altså, det liker jeg. Men, hallo. Altså, jeg har jo en iron farm. Hvorfor skal jeg lete etter kisten av de tingene dere har gitt meg? Når jeg har en egen iron farm. Altså, jeg kan jo lage den her en større stereo, liksom. Det kan jeg jo. Og der, selvfølgelig, har det spawnet en iron golem. Så jeg er på døbbe, og så skal jeg gi meg mer iron. Så hvor mye iron finner jeg her? Jo da, jeg finner masse. Så bra. Forresten, det er en ting som jeg vil si før det liksom går ut. Det begynner å nærme seg Halloween nå, og da er det 30% avslag på Skylands-butikken. Er du smart nå? Har du tenkt liksom å kjøpe deg en rank på Skylands, så bør du ta og se til noe når vi har salg. Siden at vi kommer til å komme ut med flere game mode som Skywars, Bedwars og Kreativ, som er alt egenkoda. Og da lønner det seg å kjøpe rank nå, for at absolutt alt av ranks kommer til å bli forandret. Nå som vi får flere serverer, flere game mods, flere spillere. Det kommer til å bli høyere kostnader, og da må jeg sette oss prisen for at vi skal klare å holde opp den serveren her. Så er du smart nå, så tar du og slår til med å kjøpe av rank akkurat nå. Du finner selvfølgelig link i beskrivelsen til butikken. Ok, men hoppers, hoppers, hoppers. Skal vi se nå, vi gjør bare sånn her, siden vi hadde så ekstremt masse. Der,
Og da har vi til sammen 43 hoppers. Og det er veldig mange det. Nå trenger vi å gå over til til noe som heter sånn fantastisk så mye som hva heter det da? Redstone. Jeg hadde en egen kiste med masse mineraler. Men hvor i alle dager ble den kiste med masse mineraler? Jeg skjønner ikke hvor den har blitt av. Men vi skal ta og lage en god del ting. Eller kan bruke min halv stacks på det som torches liksom. Så må jeg ha stein selvfølgelig. Det må jeg jo. Det må jo luringen her ha. Har jeg stein? Nei, det har jeg ikke. Åh, men hvorfor skal det være så vanskelig da? Noe som er liksom akkurat skulle komme meg i siget. Jeg skal her ja. Her har vi furnaces, kjempebra. Sånn, og så kan du begynne å smelte blinde stein til meg du, kompis. Smelt litt stein. Det er steinbra, det liker jeg. Og så rett inn med den der. Rett inn med den der, og så har vi en stack til. Det har vi selvfølgelig. Sånn, ok, muy bien, muy bien. Block of gold har vi masse av. Vi har masse gull, kjempebra. Vi trenger også rails. Husker Fredrik, vi har en stack. Hvorfor har vi så mye block of iron? Hvorfor har vi så mye block of iron? Og så mye iron generelt. Jeg skjønner ikke. Hvorfor skjer det? Hvorfor vet ikke jeg dere her? Jeg skjønner ikke. Hvorfor vet ikke jeg dere her? Jeg blir helt sjokket selv, jo. 10 redstone repeaters. Det må søre meg nok. Og så husker jeg hvordan jeg laget... Hvordan laget jeg comparator da? Da vet du, nå som jeg ikke vet hvordan jeg lager comparator, så må jeg spørre bestevennen min. Jeg må spørre Google, rett og slett. Det er fenomenalt, altså. Google.no.com, men spiller ikke noe rolle. Men vi søker på redstone stone komparator recipe. Vi skal altså ha meg en liten kaffekår. Fredrik, vet du. Fredrik har kontroll på sakerne. Sånn. Ok, da var det gjort, og så hopper vi bare inn, og så stikker vi tilbake til homet, til huset. For nå er jeg bare så gira på start på huset mitt, men det fungerer jo ikke. Nå må vi steppe tilbake. Kjære gutt på himmelen, og kjære alabalama hala hala. Ok, sånn. Der, stein, comparators. Har vi nok da, eller har vi ikke nok da? Vet du, vi har nok, det stemmer. Sånn, nå er det dritløy. Sånn, vi har nok, ja. Kan vi bare gå, eller kan vi bare dra noe og hente, eller kan vi bare starte på det? Ja, Fredrik, det kan du gjøre kjempebra, du er smart. Ja, tusen hjertetakk, du trenger også en stikk i pissen der forresten. Å, har jeg stikk i pissen? Nei, jeg har ikke pissen eller slime. Ok, men nå stikker jeg. Nå orket jeg å være her lenger, nå bare... Ha det bra, bitches, takk så. Nå bare stikker jeg. Nå skal jeg tilbake til mitt eget hull, og så skal jeg bare komme i gang med det jeg skulle ha gjort for kjempelenge siden. Ok, så vi starter enkelt og greit med at det skal være to chests her. Det kommer til å bli en liten lite hull, eller en liten, ja, ikke en liten hull, men det var en liten sånn landskap under her. Hvis det gir mening. Vi skal ha, nå må jeg bare gå ned her, for her skal vi da ha hoppers. Som alle sammen skal da ta også peke på tverr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Er det nok? Er det ikke nok? Vi skal ha en redstone block her nå, og så skal vi ha powered veil, og så skal vi se hvor langt den her går før den sier snakkes, da. Ok, den sier snakkes, da. Den sier her, og da har vi laget den en for langt. Så da gjør vi bare sånn som det her. Block of redstone, my friend. Powered veil, nydelig. Sånn, og så får vi bare stoppe han. Alle de her hopperne som er under veien her nå, de peker mot siste her. Hvis jeg kaster en kokt salmon inn her nå, så bare... Ok, ikke på redstone blokken her, men hvis jeg passer den her for eksempel, så skal den egentlig gå, men det gjør den ikke på grunn av at jeg må ha en Minecraft veil her. Hvis jeg putter inn en kokt salmon her nå, så datter den, og så kjører jeg den fort som fin nedover i denne hoppen her. Vjum! Og så rett ned, og så får jeg den her. Ikke sant? Dere forstår? Kjempebra. Sånn her skal bare gå. Enkelt og greit. Vi skal fortsette med hoppers som skal stå ved den her. Og når oresen er ferdig å smelte, eller når det er ferdig å smelte, da går det rett inn kiste her nå. Furnaces, hvorfor har du ikke tatt med furnaces, Fredrik? Du er, vet du noen ganger, Fredrik, så er du så forferdelig dum. Og så skal vi hoppers som skal gå inn her. Skal gå inn til furnacen. Så må jeg sjekke om det er riktig, samme, det stemmer. Og så skal vi hoppers som går på toppen her. Og nå vet du, nå skjønner det store mysteriumet.
om hvis jeg nå, skal vi se her nå da, hvis jeg nå plasserer Power Rails ved den her, kjenner de til å merge, og det gjør de ikke, de går ikke sammen, og det er et superbra tegn, for da vet vi at den her i alle fall har fungert litt rann, ja. Eller litt rann, ja, at den fungerer da. Det gjør den. Så, Power Rails skal her, og så skal vi også ha Rail her, de sånn til å, nei, det gjør de ikke, sånn ikke til å merge sammen. Nydelig, da vet vi at det har fungeret. Kan jeg bare fjerne her, så vet jeg at jeg kan hoppe opp. Og da er vi egentlig så å si... Skulle ikke si ferdig med det meste? Hæ? Er det tøft eller? Er det kult? Det synes jeg er i alle fall steinkult. Vi skal i alle fall ha en hopper oppe på toppen der. Vi skal ha en minecart with chest under der. Og en oppå der nå, og så skal vi ha en som går inn dit. For på toppen her så skal vi ha chest. Og så det samme skal vi ha her. Så det blir da at inni her så putter jeg da iron eller kull. Og her putter jeg kull eller iron. Jeg husker ikke hvordan eller hvilken rekkefølge det var, men det kommer meg til sikkert en gang siden. Der skal den slukke. Og det er jorden. Da vet vi i alle fall at den fungerte. Jeg må bare utvide området her litt rann, så jeg vet at jeg bygger riktig her nå, så jeg ikke gjør noe totalt feil, for at jeg ønsker ikke å feile på første forsøk. Jeg ønsker å feile ikke egentlig det hele tatt. Ok, så da er den opp. Da skal vi ha en stone brick der med en comparator. Skal vi se, med en comparator. Nå skal peke veien dit. Kjempebra. Og så skal vi ha en stone slab der med en repeater som skal være veien her på 4 ticks. Vi skal ha en liten redstone repeater der. Jeg husker ikke om det skal være en redstone her nå eller ikke. Men jeg har laget den her før, så jeg har liksom jeg har juksa litt grann. Så det håper jeg i alle fall er greit. Men siden jeg ikke er 100% sikker, så skal jeg ta også dobbeltsjekke, for at her har vi comparatoren, ikke sant? Her har vi redstone repeateren, og så, ok, så skal vi ha en blokk på toppen der, og så skal vi ha en redstone. Ok, ja, men da tror jeg dere forstår. Det jeg kan ta og gjøre da, det er å få være bombesikker. Så sånn bruker jeg å gjøre også når jeg lager redstone ting, som jeg ikke kan selv. Så jeg bruker å ta et bilde av det, sånn som det der, og så sånn som det der. For da har jeg det. Dette er forresten byggeserveren. Inn på Skylands, og nå får dere se litt sånn sneak peek, eller ikke sneak peek, men nå får dere se litt av denne byggeserveren. Her har de også de to husene som jeg har da bygget. De har jeg bygget nå på Survival. Her er en liten start på et nytt hus, hva synes dere om det? En liten start i alle fall. Og så har vi en trappa. Her skal en trappa, sånn her skal trappa se ut, den skal gå ned da fra fra den undergrunnen som jeg lager. En redstone der, ikke sant? Det skal være en blokk på toppen der. Vi blir enige om det. Sånn, så skal jeg ta og dobbeltsjekke. Nå vet jeg så veldig mye batteri igjen på telefonen, eller strøm på telefonen. Men, ok. Kjempebra. Redstone repeateren skal være sånn som det der. Den skal være sånn, den er riktig. Og så er alt det vi mangler en stikk i pisten. Da skal jeg sjette den. Noen som har en stikk i pisten og gi meg. Og da er vi så å si ferdig egentlig. Nei, det er vi ikke. Tulla. Det er vi så absolutt ikke. Vi må ha noe som stopper dem her. Sånn. Det var nesten da. Vi var veldig, veldig nærmere ferdig. Skal gjøre sånn. Der. Og så gjør vi sånn. Redstone. Og så lyser dem. Og da er vi egentlig ferdig. Da mangler vi bare den der stikkepisten, og så er vi så å si ferdig. Nå skal jeg ta og springe bort til porten, for å se om det var en slimeball der. For den kan komme til veldig godt nytte akkurat nå, nå som vi skal ha den stikkepisten. Skjeve tårne på akkurat skogen. Ok, vær still, Gud i himmel. Vær snill, si at vi har en slime da. Vær snill, si at vi har en slime. Vær snill. Jeg trenger en slimeball. Please. Og vi har ikke slime, dessverre. Nei, det har vi ikke. Åh, sør nå. Det har vært så... Det er så trist at vi ikke har det. Det er så trist. Ok, men da, siden at jeg ikke har noen slimeball, så da sjekker jeg gjennom alle systemene, og jeg har ikke det, da får jeg håp så seriøst på at kattegruppa har det. Oi. I alle dager, what? Hva er det for noe? Hallo? Hallo? Au. Hva er det for noe? Endermite, er det ikke da? En endermite? Wow, så tøft. Den har aldri skjedd før på bakken her.
Ok, men da får jeg håpe det at kjære kategorier har en, har i hvert fall en eller to slimeballs. Vær så snill, vær så snill. Vær så snill, vær så snill. Please. Ja! Yes! Han har tre stykker, nydelig. Jeg tar en. Jeg tar en, kompis. Så får du fra med to andre, jeg trenger bare en. Han hadde slimeballs, nydelig. Han hadde faktisk det, altså. Åh, så nydelig. Så herlig. For da springer jeg tilbake fort som fy, altså. Og så skal jeg ta og lage meg en pissen, en stikkepissen. Nå har jeg sagt stikkepissen så forferdelig mange ganger. Dere er luta lev og hør ordet stikkepissen. Så, sånn. Der, der, og hvor har vi cobblestone? Nydelig, det var ikke sånn jeg lagde det. Det var sånn du lagde pissen. Jeg har ikke mistet den ennå. Stikkepissen, nydelig, vi har det. Yes, åh, jeg blir så glad, jeg blir så veldig glad. Gold ore, vi skal samle alt det vi har. For det her, altså, det her skal fungere, altså. Det her skal fungere. Supersmulten min, den skal fungere. Dermed basta, sier jeg bare. Ok, hvor mange cold, hvor mange ores har vi? Det har vært så kult, altså. Vi har hatt masse ores vi kan teste her på. Det har vært så kult, altså. Det har vært så fantastisk kult. Og da skal den til. Nydelig, nydelig. Da fylles den opp. Kjempebra. Og da smelter det. Nydelig, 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 nydelig. Og da smelter det. Ok, så her nede skal det være da et rom. Som da, hvor da kista skal være. Eller hvor da finnes kista. Hvor det skal være en bitteliten sånn stair eller et eller annet. Noe et eller annet. Skal bli i hvert fall noe kult under her. Så skal jeg åpne her, og her har jeg gold ingot og iron ingot. Åh, så fett det fungert. Det fungert. Selvfølgelig fungert, Fredrik. Selvfølgelig. Så herlig. Plasser litt cobblestone. Det er bare dettes inn. Kull har ikke vi så veldig mye mer av. Der har vi mer. Ok. Her har vi mer. Oi, sånn. Sånn. Der. Bare bygge meg opp. Og så mer kull. 6 stykker. Kjempebra. Og da blir den fordelt på alle øytene. Jo, den fungerer. Den fungerer. Den fungerer! Yes! Den fungerer! Den fungerer, vet du. Så herlig. Og så nede her, så har vi stone. Åh, se hvor fort! Se hvor fantastisk! Se hvor fort den her smelter. 11 stykker allerede. Skal vi se. La den gå en gang til. La den gå en gang til. Åh, se hvor fort den smelter. Den smelter så fantastisk fort, altså. Dette er så morsomt. Åh, så kult. Jeg elsker redstone machines. Åh, nydelig. Så kult. Jeg digger det. Jeg elsker det. Så her da, kommer da supersmelteren til å være da. Inni det rommet her nå, så kommer supersmelteren til å da ta plass. Så da, vil jeg egentlig si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så får du ta for meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen som tar deg på 2 sekunder. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra.